I denne videoen skal vi se på addisjon og subtraksjon av brøker. Og vi starter med addisjon av brøker, det vil si å legge to brøker sammen. Jeg vil nå regne ut 2/3 pluss 1/4. Og det første jeg må gjøre, det er å få nevnerne like. Det er det som heter å skaffe en fellesnevner. Og jeg ser ved første øyekast at både 3 og 4 går opp i tallet 12, så jeg vil prøve å gjøre om det 3-eren til en 12-er og 4 til en 12-er. For å få 3 til å bli en 12-er, da må jeg gange med 4. 3 ganger 4, det er 12. Det har jeg lov til å gjøre hvis og bare hvis jeg ganger med samme tall i teller. Altså ganger jeg med ett tall i nevner, så må jeg gange med samme tallet i teller. Jeg må gjøre det samme på neste brøk. 4 skal jeg gjøre om til 12. Ja, da må jeg gange med 3, for 4 ganger 3 er 12. Jeg vil gange med samme tall over brøkstreken, altså i telleren. Og nå kan jeg regne ut videre. 2 ganger 4, det er 8. 3 ganger 4, 12. 1 ganger 3 er 3. Og 4 ganger 3 er 12. Nå kan jeg legge tellerne sammen. 8 pluss 3, det er 11. Men jeg kan ikke legge nevnerne sammen. Nevner bare står. Så her får jeg da 11/12. Vi tar et eksempel til med addisjon av brøker. Jeg vil nå finne ut hva 1/3 pluss 2 er for noe. Og nå ser jeg at det er bare ett av leddene som ser ut som en brøk, men det er veldig fort gjort for meg å sette opp dette heltallet også som en brøk. For 2, det vet jeg at er det samme som 2/1. Hvis jeg nå skal finne en fellesnevner her, så ser jeg at både 3 og 1 går opp i tallet 3. Det betyr at jeg trenger for så vidt ikke å gange med noe her sånn. Jeg kan jo gange med 1 opp og nede hvis jeg vil. Men her i neste ledd så må jeg gange med 3 opp og nede. For å gjøre den om til en 3-er. Altså har jeg her 1/3 pluss 6/3. Som er lik 7/3. Altså, vi legger sammen tellerne, men nevnerne, de forblir den samme. Jeg skal nå vise et eksempel med subtraksjon av brøker, og det fungerer på samme måte som når vi adderer brøker. Vi må også her finne fellesnevner. Vi starter med regnestykket 4/5 minus 1/3. Og jeg kan her se at skal jeg lage en fellesnevner av 5 og 3, ja, da kan jeg bruke 15. Så jeg ganger 5-eren med 3, og ganger jeg nevner med 3, da må jeg gange telle med 3. Og i neste brøk så ser jeg at jeg må gange nevner med 5 for å få 15, og ganger jeg under med 5, ja, da må jeg gange over med 5 også. 4 ganger 3 er 12. 5 ganger 3 er 15. 1 ganger 5 er 5. Og 3 ganger 5 er 15. Jeg lar fortsatt nevneren stå. 15 er fellesnevner, så 15 skal fortsette å stå under brøkstreken. Og over så får jeg 12 minus 5, som er 7. Og jeg ser at det endelige svaret her blir 7/15.